Ja, det er et spennende spørsmål som mange prøver å svare på. Jeg pleier å stille spørsmålet, er ledelse et fag? Det svarer de aller fleste jeg spør ja på. Det er jeg uenig i. Jeg tror ledelse først og fremst er en ferdighet. En praksis, en utøvelse av noe som er betydningsfullt for veldig, veldig mange, både i selve oppdraget, men også for medarbeidere. Og de ferdighetene er jo et spørsmål for deg kommer fra. Det kommer definitivt ifra levd liv, fra erfaring, fra øvelse. Så kommer det fra naturen. Noen er bare så flinke til det der, at det er nesten helt ufattelig. Andre får det rett og slett ikke til. Og imellom der finnes det alle varianter. En ferdighet som gode ledere har, det er å omgi seg med gode folk. Det betyr at jeg blir enda bedre fordi at jeg har det beste omkring seg. Og da har jeg også sagt at ledelse ikke er et enmannsforetak. Ledelse er å være en frontfugl på mange vis, men samtidig være god sammen med andre og for andre og for noen.